tanker det, Vegard Vanvik. Vi sier takk til deg. Dette huset som vi så mange ganger har nevnt vi er i nå, det er også stedet hvor et prosjekt som kalles Ungdom og Eldre holder til. Det er altså ungdom og pensjonister som møtes daglig til en prat. Og de jobber også sammen blant annet med å reparere gamle ting i husets reparasjonsverksted. Audun Knudsen, du er en av dem som har vært med på dette prosjektet i over 2 år. Og hvorfor er det viktig med samarbeid mellom ungdom og pensjonister? Nei, det er en fin måte å komme i kontakt med de eldre på, og det er en fin måte å komme i kontakt med de unge for de eldre. Ja, hva synes du selv du har lært av dette da? Nei, det er en del snekring og praktisk arbeid. Som du har lært av de eldre? Ja. Hva har de lært av deg? Nei, de har lært ikke være så redde ungdommene, så de fleste er. Det høres bra ut. Vi skal ta en tur innom, som vi gjorde en dag, og besøkte dere i Ungdom og Eldre i en lunsjpause. Ikke skal gå ut, ikke skal gå på besøk eller noen ting. Du må litt mer og mer deprimert av å sitte der, kan man si, i en blokk ledighet. Praten går livlig i lunsjen når ungdom og eldre daglig møtes her i slaktehuset. Etter arbeidet i husets reparasjonsverksted er det godt å ta en kaffekopp og utveksle tanker og ideer på tvers av aldersgrensene. Hittil er det 11 pensjonister og 7 unge som deltar. Flere av de unge er delvis eller fulltidsutplassert fra ungdomsskolen. Ungdom og eldreprosjektet skal utvides med en vevstue med plass til 9 pensjonister til. Dette bildet er fra 1916 og henger på veggen i slaktehuset. Unggutten på toppen av tønnene er Torleif Hindal. Den gang var han 12 år, nå er han litt mer, og han er en av dem som har vært med på Ungdom og Eldre prosjektet fra begynnelsen. Og hvordan synes han de unge har det i dag i forhold til den gang? Ja, hva skal jeg si det, svare? De har det vel. Ja, de har det mye bedre enn hva vi hadde. Man kan bare se på kleddrakten der, og ta ungdommen i dag. Hvordan de går kledde, det gikk med altså, i korte bukser, lange strømper, genser og så i hua med prikte skygge på. Det var kleddrakten den gangen, det var ikke noe annet sted. Har du lært mye av den kontakten du har hatt med de unge gjennom dette ungdom og eldre prosjektet? Ja, noe lærer vi jo. Jeg har jo balt med det ungdommene og i siden 46 kan man nesten si, jeg kjør det nesten, så det er noe å lære meg. Hva synes du har lært? Se hvordan de oppfører seg og alt sånt, så det er, jo, det er masse kjekke ungdom. Ja da, men dessverre er det en og annen som skjer ut. Hvorfor er du med på dette Ungdom og Eldre-prosjektet? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal svare, jeg vet ikke. For interessen for å være sammen med både unge og eldre, som har litt avveksling. De har det jo ganske hyggelig der oppe, det som vi begynte der oppe. Ikke for arbeidet sin del, men for hyggelig for man sitter og har en kopp kaffe og preker om gamle dager og sånt i den duren. Og unge dager. Også unge dager, ja. Ja da. Jo da, man har det voldsomt kjekt. Olle Johan Eriksen, du er høyremann og ordfører i Haugesund. Mener du Haugesund gjør nok for de unge her i byen? Nå kan vi jo begynne å diskutere ordet nok med en gang. Hva man mener med nok. Hvis man med nok mener at vi løser alle spørsmål, imøtekommer alle krav, tilgodeser alle ønsker, så kan vi sikkert ikke gjøre nok. Men hvis vi ser det i relasjon til de totale ressurser vi har, og hva vi skal gjøre overfor alle grupper, fra eldre til yngre, så er vi kanskje på rett vei, og muligens begynner vi å nærme oss det ordet eller den betegnelsen nok. Det er i hvert fall ikke mange år siden Haugesund var kjent for å være en by med store ungdomsproblemer, og hvor det absolutt ikke ble gjort nok for ungdommen. Det at dere nå gjør noe, betyr det at dere frir til ungdommen, nettopp fordi det er populært å ha en ungdomsprofil nå for tida? Ja, jeg er ikke sikker på at jeg vil godkjenne den påstanden at vi ikke gjorde noen ting før, men jeg kan jo også si at kanskje politikerne modnes langsomt og tenker langsomt at man nå er kommet inn på rettsmo. Ja, muligens. Jeg har nok endret noe syn i hvert fall på det, og jeg tror at vi er inne i en prosess som kanskje gjør at vi også tilgodeser ungdommer noe mer enn tidligere. For 1,5 år siden så hadde Haugesund sin husokkupasjon.
Det førte til at ungdommen fikk sitt eget hus i klubb 17, som det heter her i byen. Hvordan har erfaringene etter din mening med dette huset vært? Ja, først og fremst tror jeg at erfaringene bør ungdommene selv høste som har fått huset. Det er jo tross alt de som skal finne seg til rette i dette. Men så vidt og så langt som jeg har kunnet registrere, så har vi ikke hatt noen problemer med det at de har kommet inn i dette huset. Jeg har inntrykk av at det fungerer ganske godt med det, den form for selvstyre som de har i huset. Så jeg tror at vi kan si at resultatene så langt har vært positive. Ok, da sier vi takk til deg, ordfører Eriksen. Vi har noen ungdommer fra klubb 17 her i kveld. Det er Anne-Britt Eriksen og Jan Toft. Anne-Britt, hvordan synes du erfaringene med klubb 17 har vært etter den tiden dere okkuperte huset? Nei, jeg synes at vi har for lite penger. For vi kan ikke gjennomføre alle de aktivitetene som vi hadde planlagt. Og så synes jeg at vi har huset på prøve hele tiden. Og det er litt pressende liksom, at du vet at huset ikke er ditt. Så jeg synes at det burde fått huset for godt, sånn som vi visste at det var vårt. Synes du dere får nok støtte fra Haugesund kommune? Nei, jeg synes vi har jo fått støtte, men vi trenger jo mer penger. Og folk her i byen, de støtter oss ikke hele tatt. Hvorfor ikke, tror du? Nei, for de ser på oss som ungdommer som henger på gatehjørnene og har problemer med stoff og masse sånn forskjellig. Og det er dere ikke? Nei, ikke. Noen har jo problemer, selvfølgelig, men at det ikke alle. Og selv om de har problemer, så bør de ikke se sånn på dem. Jan Toft, du er også med i klubb 17, og du har blant annet vært med på Ungjobb, som er et av de tiltakene som holder til i klubb 17. Har Ungjobb greid å gi tilbud til de arbeidsledige ungdommene i Haugesund? Ja, noen av de, sant? Men det er litt for lite, for det er, for mye, det er så mye fordommer mot klubb 17. Motorobasjonen i høytet, sant? Det er folk som kopierte, som så. Så det er litt privatfolk som tar imot oss. Vi har fått en del jobber av kommunen. Så jeg overlevde i hvert fall fjoråret på grunn av unger. Alright, da ser det ut til at vi tar kvelden her fra Haugesund. Det er mange som synes det rundt her, tror jeg. Vi sier tusen takk for oss og setter tilbake til Studio 4 i Oslo. Jeg tror det er på høy tid at dere tar kvelden, for dere skremmer livet av oss her i studio. Vi sier tusen takk til Haugesund, og god natt til Ida Dyfik og alle dere andre. Og da skal det bli internasjonal musikk ved Nils Bjerge. Du, sier jeg også. Her sitter jeg som en annen bladlus. Til nå har vi jo sett og hørt mye bra norsk rock. Men ettersom 1. mai også er en internasjonal dag, så skal vi nå vise noen videoer fra utlandet. Den første gruppa er den nederlandske heavy metal-gruppa Vandenberg. De har nylig utgitt sitt første album, som de innspilte i studio til ex-Led Zeppelin Jimmy Page. Noen vil kanskje være litt uenige med akkurat om Led Zeppelin er oppløst. De har også vært på turné i USA, og der har de hatt stor suksess ifølge plateselskapet, og vi får vel tro plateselskapet denne gangen. Den låta vi skal høre nå er ikke helt tradd heavy metal, tungrock. Men det suger. Vandenberg med Wait. Thank you.
Neste artist, og når jeg sier artist, mener jeg internasjonal og multiartist. Han har spilt teater på Broadway i USA, han har vært med TV-produksjoner i England, han har stilt ut malerier i Vest-Tyskland, og han har spilt inn flere filmer på forskjellige steder. I tillegg så har han jo en enorm platekarriere bak seg. Jeg kan jo også nevne at mange av dere kanskje skal til Göteborg i neste måned og ta en titt på ham der. Hvem snakker jeg om? Bowie, selvsagt. For å fullstendiggjøre bildet om Bowie, så kan jeg nevne at videoen vi skal se nå, den har han regissert selv, og han har tatt den opp i Australia. Gjør som meg, folkens. Put on your red shoes and dance! Let's dance med David Bowie. Nå er det vel mange som sier at livet er ikke bare en dans. Det er litt av hvert annet også. Hittil i denne sendingen så har vi snakket veldig mye om forskjellige former for fritidstilbud og selvstyrte aktivitetshus og okkupasjoner, som selvfølgelig er viktige nok. Men det er andre ting som kanskje er enda viktigere for stadig flere ungdommer i Norge. Og det er spørsmål som har med arbeidsledighet, tilbud om skole og utdanning og bolig å gjøre. Vi står i den situasjonen i dag at arbeidsledigheten i Norge er fordoblet siden i fjor, for eksempel. Gunnar Stensen, du er 24 år gammel og en av de mange, mange tusen norske ungdommer som er arbeidsledig. Synes du det er ille å være arbeidsledig? Ja og nei. Jeg er ikke fornøyd med situasjonen i dag, men... Men synes du det er ille fordi andre synes det er ille at du går arbeidsledig? Eller synes du hverdagen din er gør kjedelig? Vi har noe ordentlig å drive med. Noe nyttig og meningsfullt. Om det er arbeid, sånn tradisjonelt, eller om det er å dyrke i egen jord, eller hva det er for noe, det er ikke så viktig. Men du er nødt til å gå på arbeidskontoret hver 14. dag og stemple, og du får din arbeidsledighetstrygd? Ja, foreløpig. Som er hvor stor? 1000 kroner hver 14. dag. Men noe tilbud om jobb kommer ikke, altså? Nei, det har jeg ikke hørt noe om noen som har blitt tilbudt enda. Bare en jente med en nyfødt unge. Og hun måtte ta da jobben på et par dagers varsel. Uten at det ble gitt noen mulighet til å ha unge noen steder. Da. Nå er det Oslo du snakker om. Ja. Ja. Karen Skytte, du er elev ved sveiselinja på yrkesskolen i Oslo. Du utdanner deg da til et fet jobb. Ja. Jeg trodde det, håpte det når jeg begynte, men situasjonen har jo forverret seg innmari mye siden jeg begynte på sveiselinja. Og det som er et faktum nå er for det første at det er umulig også å komme videre på den linjen og få en fullstendig fagutdanning på skolen. Og hele verftsindustrien i Norge holder jo på å gå dukke nå, det ene verftet etter det andre ble nedlagt. Sånn at hvis jeg etter dette året skal reise til Bergen og så forsøke å få jobb der, så vet jeg at det vil bli innmari vanskelig, bortimot umulig. De som i dag er lærlinger på BMW for eksempel, de er garantert å få fagbrev, de som er ferdige i 83, men de som ikke ble ferdige i 83, de står i fare for å ikke få fullendt utdanningen sin i det hele tatt. Så du regner med å utdanne deg til arbeidsløshet? Ja, hele situasjonen på skole og på yrkesfaglig studieretning er i dag sånn at en i større og større grad utdanner seg til arbeidsledighet. Og med disse siste tiltakene med å putte flere elever inn i klassene og så videre, så vil det også føre til at nivået på skole blir svekket over det hele, at de som allerede går på skole får en dårligere utdanning. Sånn at vi ser at et år på skole teller mindre som fratrekk i læretiden og så videre. Sånn at skole også blir svekket i seg selv. Annelise Høeg, du er stortingsrepresentant for regjeringspartiet Høyre. Vi har hørt om veldig mange forskjellige tiltak i løpet av det siste året overfor arbeidsledige ungdommer, ungdom som ikke har skoleplass og så videre. Men arbeidsledigheten øker. Må dere ikke da finne på noe nytt? Skal dere få dette til å virke? Vi må ha en balanse mellom såkalte langsiktige og kortsiktige tiltak. Og det er det regjeringen har lagt opp til. Hva er det for noen sånn kortsiktig langsiktig? Ja, de kortsiktige tiltakene, det er at det settes i gang en rekke nye skoleklasser, i videregående skole særlig, og særlig i yrkesfag. Det er
tilskudd til enkelte arbeidsplasser, praktikantordninger, lærlingordningen som hun var inne på. Det kortsiktige tiltak. Nå skriker jo alle kommunene og fylkene og sier at vi får noe penger, men vi har ikke noe penger i kassene våre sånn at vi kan starte disse tiltakene, og derfor så blir det ingen. Nå har ganske mange fylker allerede og kommuner sagt for at de setter i gang en god del tiltak. God del nye arbeidsplasser kommer nå, så det skjer en del, men vi kan ikke regne med å løse arbeidsledighetsproblemene med disse kortsiktige tiltakene. Derfor vi må ha også en langsiktig økonomisk politikk, som det vel egentlig har vært enighet om i, mellom alle partiene i Stortinget, du, at man må ha en langsiktig politikk. Kan jeg få spørre om en som, når det gjelder Oslo, mener du at det som skjer av sånne strakstiltak når det gjelder boliger og arbeidsplasser har noen virkning i det hele tatt? Ja, det er klart jeg mener de har noen virkning i det hele tatt, men, fordi vi kan vise til en rekke antall ungdommer som har fått et sted å bo. Ja, hva slags sted å bo? Sånn som jeg bor på Vålerenga selv, da, det jeg ser av tre forskjellige steder, det er rene slummen, det er ingenting, og det er korttidskontrakter. De må ut om et års tid. Det er korttidskontrakter fordi det ikke er gode nok boliger. Da tror jeg vi må ta en ting av gangen, men jeg har lyst til å spørre deg, Mona Thåsen. Du jobber på gulvplanen, holdt jeg på å si, med ungdom i Oslo, med de som søker bolig, og spesielt nå med de som søker jobb i et sysselsettingsprosjekt. Vi hører om massevis av forskjellige tiltak fra regjeringens side, men hjelper det? Får du noen flere jobber å tilby de som kommer til deg og spør? Nei, vi har ikke fått det for Oslos vedkommende i alle fall. Denne pakken som vi har ventet lenge på, da, som skulle komme fra staten, det skulle bli ganske mange arbeidsplasser ettersom vi fikk fortalt. Og da vi var kommet fra, det er vel 2. mai, det er faktisk på mandag, så skal disse arbeidsplassene realiseres her i Oslo. Det er 265 plasser. Det er på ungdom under 30 år. Vi antar vel at det er i alle fall et sted mellom 6 og 8000 arbeidsledige ungdommer. Det er minimum hva vi kan regne med i Oslo. Sånn at det er da en veldig, veldig liten gruppe som får disse plassene. Og så kan jeg da plusse på å si at det er en gruppe som i alle fall ikke er våre målgruppe. Og når jeg sier det, så betyr det at det er ungdom som stort sett er ganske motiverte, har henvendt seg på arbeidsformidlinga i ett sett, altså de mest ressurssterke ungdommene som vil få de arbeidsplassene. Så de som trenger det mest i utgangspunktet får ikke de arbeidsplassene som de i Oslo var lovet, altså? Nei. Nå tror jeg man blander kortene her. Jeg synes ikke det er helt riktig slik som det blir fremstilt nå. Men hun jobber jo med dette her i praksis, det ja. Daglig. Men det prosjektet som Mona Thåsen leder, det er et mer langsiktig prosjekt som, skal, som jeg, så vidt jeg har skjønt, dere ikke enda har ferdige planer for hvilke arbeider vil tilby disse ungdommene. Men man må ikke nå si at det er galt å gi en del av den arbeidsløse ungdommen arbeid, fordi man ikke klarer å gi arbeid til alle med en gang. Og det er her den langsiktige politikken kommer inn, som vi altså enda ikke har fått tid til å snakke om. Arbeidsløshet må vi ikke løse det her og nå. Hva, nei, kan du si til en ungdom som går arbeidsledig at det er om et år eller halvannet? Er det langsiktig? Jeg vil si at vi må ha en økonomisk politikk som gjør at vi også om 5 år, om 10 år, om 20 år også kan ha arbeid og tilby ungdommene. Og det trodde jeg faktisk at de fleste av oss var enige om. Arbeiderpartiets egen finansfraksjon har skrevet, hvor Sissel Rønbeck er med, at det er de langsiktige virkningene for sysselsettingen, det er prisstigningen som vi må få nedover, og konkurranseevnen som vi må få oppover. Og dette er ikke gjort ved å bevilge penger i dag, det er langsiktige tiltak som må til. Sissel Rønbeck, dette med konkurranseevnen og sånt, nå er jo masse fine ord som vi har hørt veldig mye om, men er det sånn i dag at vi i Norge ligger bedre an? Stiller vi bedre i konkurransen med utlandet i dag? Og gjennom det så kan vi skaffe flere arbeidsplasser, som Annelise Høeg sier. Jeg blir veldig svett i øra av å sitte og høre om denne konkurranseevnen og moderasjonen av de langsiktige tiltakene. Det som er faktum nå, det er at det som liksom skulle være langsiktig politikk, fører til det stikk motsatte av det blir sagt å skulle gjøre. Skattelettelsene og moderasjonen og alt det som har vært gjort den siste tida har ført til at det har blitt dobbelt så mange arbeidsledige som vi hadde for et år siden. Veksten går nedover i den graden synes at det er en viktig ting. Bruttonasjonalproduktet nå, det er jo ikke på null engang, det er på minus. Tror du at vi kan gjøre noe med arbeidsledigheten i Norge? Har vi penger til å... Vi kan gjøre noe på kort sikt, vi kan gjøre ganske mye. Tusenvis av folk kunne hatt arbeid, og det gjelder også ungdom. Hvis vi for eksempel hadde vært litt mer solidariske, og hadde vært villige til å avstå fra en del av de skattelettelsene, tusenvis av kroner som nå er gått til folk som trenger det minst. Da må jeg få lov til å spørre hvorfor...
Da slipper vi Gunnar først. Altså, det er greit nok å snakke om kortsiktig, langsiktig mål i det hele tatt, men problemet er ganske enkelt. Det finnes 900 cirka ungdom som mangler sted å bo, og det finnes sikkert like mange tomme leiligheter. Hva snakker du om i Oslo? Da snakker jeg kanskje litt nærmere. Ja, men da snakker du om Oslo, ikke sant? Ja. Hvorfor ikke si sånn i dag, la dem flytte inn, gi dem pengene som trengs for å få denne leiligheten i stand. Det må gjøres før eller senere allikevel. Ta problemet med rota. Hvorfor snakke om kortsiktige og langsiktige planer når du allikevel ikke blir gjort noe med det? Det samme når det gjelder arbeid. Hvorfor ikke si det? Så mye arbeid trengs til å utføres i Norge. La oss dele på de jobbene. La oss planlegge ordentlig i stedet for å utsette alt bestandig. Det er jo ikke mangel på arbeid i dette samfunnet. Nei, det er nok å gjøre. Ja. Jeg har lyst til å komme med en liten kommentar jeg også, fordi at du snakket om langsiktige målsettinger. Det er klart vi er enige i det, at vi skal ha langsiktige målsettinger, men det er klart at vi som står midt oppi da, og ser at ungdom som vil jobbe ikke kan få jobb, og når det samtidig da kommer nesten daglig i massemedia at det skal settes inn masse penger, og du hører jo million etter millionbeløpet, og det kommer utredninger så tjukke så... Ja, du kan ikke få lest det engang. Og vi ikke får det i praksis, da blir du litt matt. Altså. Da må vi slippe til Johannes Falk-Haugelsen, som har bedt om ordet over med mikrofonen. Ja, jeg tror at den diskusjonen som foregår litt lenger ned her, mellom Arbeiderpartiet og Høyres representanter, går mer på valgkamp og PR utad. Den skal ikke jeg blande meg i, men jeg tror det at når man klarer å si det at man skal vente og se på de langsiktige virkningene, så tror jeg det at for en arbeidsløs som er i den situasjonen han er i nå, hvor han ikke får noe arbeid, så hvor han kanskje bare går på gata og driver hele dagen, så tror man også må se på de sosiale kostnadene som kommer, ved at kanskje han skjeier ut og ikke får noe å gjøre. Det kan hende det også. Hva med de? Det blir også koste en del på lengre sikt det også. Det ser også ut som en god arbeiderpartitall. Men det skal ikke jeg blande opp i, så vi har gått på begrepet arbeidsløs. Hvorfor er begrepet arbeidsløs negativt? Hvorfor er det negativt å være arbeidsløs? Men jeg tror det at man må gå og se, jeg tror det at etter hvert som utviklingen kommer, så vil det bli mer og mer mekanisert, industrialismen blir mer og mer mekanisert, og det blir mindre og mindre arbeid. Så hvorfor ikke dele på de små jobbene vi har, sånn som ble sagt her, sånn, og fordele arbeidet bedre. Så du mener altså at parolen skal være noe arbeid til alle i stedet for full sysselsetting til noen? Riktig. Er det en tanke som du vil støtte, kanskje, Ine? Ja, men først og fremst vil jeg si noe til det som Annelise Høeg nevnte i begynnelsen, med å ta det kortsiktige og det langsiktige. Og det som er innmari viktig å holde fast med her, det er det at regjeringene, de regjerende partiene i flere år tilbake, har underprioritert disse langsiktige tingene. Mm. Da tenker jeg på en fullverdig yrkesopplæring på skolen. Jeg tenker på sosialsektoren. Offentlige budsjettene som er blitt skurret ned på de siste 5 årene, og som også har ført til at vi har fått en enorm større arbeidsledighet enn det som egentlig har vært nødvendig. At staten med å skjære ned på den offentlige sektoren har forårsaket mye av arbeidsledigheten. Og det som jeg er helt sikker på, det er det at vi må ha korttidstiltak også. Det må vi. Men det som både Arbeiderpartiet og Høyre må si seg enige i, det er det at begge partiene har ført en politikk i flere år nå, som har ført til færre arbeidsplasser, som har ført til en dårligere utdanning, som har svekket ungdoms muligheter til å delta i yrkeslivet. Så nettopp derfor så synes jeg at dere bør prioritere opp disse langsiktige tingene, altså. I stedet for å sette i gang en masse korttidskurs, så også svekker den opplæringen den allerede får i dag. Det har Annelise Høeg sagt at hun kommer til å gjøre, støtte de langsiktige tingene. Tom Buchanan, du jobber med noe helt annet, holdt jeg på å si. Du driver med rock. Er det en meningsfylt aktivitet for deg? Det er det. Og vi har jo sett i dag en del innslag fra lokale rockemiljøer. Og til arbeidsløshetsproblemet så er det klart at ungdommens initiativ, det er det du bør ta vare på. For det er der kreftene ligger, og det er klart, går man på arbeidskontoret og får passivt utbetalt penger, hvorfor i all verden kan man ikke la ungdommen heller gjøre noe for penger, ikke sant? Nå er det mange politikere som sier at vi bruker 1,5 milliarder i året på arbeidsledighetstrygd. Hvorfor ikke bruke de penger til å skape arbeidsplasser? Er det teknisk mulig, Sissel Rømmøk? Ja, det gir seg selv det øyeblikket du er villig til å sette inn mer penger i forhold til å sette folk i arbeid, så blir det budsjettet som nå går til trygd
mindre av seg selv. Mm. Men nå står vi i den situasjonen at vi fram til år 2000 trenger 200 000 nye arbeidsplasser i dette landet for bare å gi arbeid til alle de nye ungdommene som kommer inn og blir etterspørrere. Har du noe tro på at, at vi klarer den oppgaven? Ja, jeg tror vi klarer det, fordi det ligger så store muligheter i både ny teknologi og nytt oppsving, at jeg er optimist, men vi må gi til alle og ikke for eksempel sende eldre arbeidstakere ut av arbeidslivet. Gunnar Stensen. Jeg har bare lyst til å spørre, sånn, hvor mye koster Alberts Nordrønning sin bursdag i dag? Og lignende sånne representasjonskontor når det kommer store gjester utenfra. Det er store egenandeler der, så jeg tror ikke det koster Oslo kommune. Det har vi ikke oversikt over i øyeblikket, men da vet vi at Albert er 60 år i dag. Men nå glemte jeg faktisk hva jeg skal spørre om også. Men jo, poenget er dere som da utdanner dere til arbeidsløshet, og sammen med alle de andre arbeidsløse ungdommene. Hvorfor slår dere ikke sammen? Jo, vi er jo for så vidt det. Ved statsbudsjettets fremleggelse i år, så forrige år, så slo YLIS sammen, eller tok initiativ til å danne skoleaksjon 82. Og der deltok både alle elevorganisasjoner, YLI og NGS, og samtlige lærerorganisasjoner. Og det som var samlingspunktet, det var selvfølgelig også å få en skikkelig fagutdanning på skolen, at en skulle få en opplæring som var verdt noe. Og vi klarte faktisk gjennom en sånn generalstreik blant oss og få til at vi fikk 4 millioner mer på statsbudsjettet. Og det viser i hvert fall at det nytter, og det som er helt sikkert er at vi må i mye større grad gå ut blant arbeidsledige og få de organisert og slå sammen for å få jobb. Så selv om du får deg en jobb etter rent utdanning, så vil du vise solidaritet med de som ikke har jobb? Ja, vi må kjempe for at alle skal komme med, skal få jobb. Det lar vi være siste ordet før vi reiser videre tilbake til Tromsø. We're gonna make it.
Ja, her har vi Elektrifinger backstage. Nå, folkens, hvordan svingte det? Det hørtes jævla bra ut her i salen. Ja, det var artig. Det funker. Hva dere synes om musikkmiljøet her i byen akkurat nå for tida? Ja, det går jo frem, og det har jo vært dårlig i tida. Altså. Oppå ned som alt her i verden. Ja, det går frem. Gå fremover. Det kommer et band senere i dag som er virkelig sterkt. 666. Hør på dem, folk. Hvordan synes dere det å spille her på en natt som denne her? Her hører vi liksom at folk blir tauene i Oslo, og at de sender band som Ole Dole på, fra Oslo. Hva dere synes om det? Ja, vi har jo fått hus her, altså. Så egentlig så har vi jo, ja, vi har jo en del andre ting å slåss for, altså, men... Og det er klart, det er fint at vi har fått denne anledningen blant annet, men det som er ganske råttent er at det må i natt til 1. mai til for at det skal gjøres noe positivt for oss. Så dere mener det er galt at vi må bruke 1. mai natt for å få presentert oss sånn som vi gjør? Ok. Takk for at Tromsø. Det tror jeg nok de aller fleste er enige med Tromsø i. Vi skulle gjerne sende nattrock og ungdomsprogrammer hver eneste natt om så var. Da skal vi over til Bergen for å høre hva de har å by på. Ja, det vi har å by på, Arne, det er det andre videoinnslaget fra Bergen Rockklubb. Det å okkupere et hus, det er jo, som vi har sett, en ganske vanlig aksjonsform for å skaffe seg et sted å være. Det okkupantene i Bergen ønsker å få, det er et sted der de kan drive alt selv. Et selvorganisert senter, men det har de altså ikke fått. Vi har hittil ikke i sentrum i hvert fall kunnet finne slikt hus som er brukbart til formålet. Her ligger Truck 16, som jeg har søkt om at kommunen skal overta, slik at vi kan kunne drive det som aktivitetshus. Stedet er på 708 kvadratmeter, og vi vil kunne få plass til både øvingslokaler, grovstudio, konsertlokaler, kafélokaler, kontor, trykkeri, fotorom og mye mer. Vi har også lagt fram et forslag vårt innholder at vi kunne drevet stedet økonomisk uavhengig av kommunen. Det eneste vi trengte, det var en overgangssum for å kjøpe innredningen i lokalet. Ungdomssjefen vår har sett nøye på prosjektet og gått inn i det for å se hva eventuelt kommunen kunne gjøre. Hittil har han ikke kommet til at det er brukbart slik som det foreligger. Jeg skal være klar over at dette her er et privat firma som har drevet, og de skal ha utløsning for en del av sine utgifter. Kommunen har fått flere tilbud og mange tidsfrister fra eierne og de som disponerer stedet om å overta. Men gang på gang så blir tidsfristen... Ja, de klarer ikke å bestemme seg, de klarer ikke å få gjort noe. Så vi har hele tiden trodd at nå mister vi lokalet. Selv om politikerne har sagt at de er positive og bla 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 og sånne ting. Jeg kjenner ikke til alle disse søknader og tidsfrister. Vi har fått et tilbud som vi ikke kunne akseptere i den form det hadde. Men det skjer aldri noe. Så vi begynner nå å miste troen på at vi hele tiden får noe som helst av kommunen. Så at vi slutter snart å kreve noe av kommunen, og vi begynner heller å gjøre noe selv på egen hånd.
Så kommer en sang om nynazister til underoffisersbyrer med kjelleren full av leketøy fra heimevernet, så gjerne opererer 1. mai. Sangen heter Naboen er nynazist. Naboen er ny nazist. Han har hjelm med hakekors. Han ikke en av oss. Han har fått maskingevær. Han vil helst bli militær. Trener ned i kjelleren. Kaller seg for hevneren. Ja, ifølge elektrisk grein så er altså naboen blitt nynazist. Vi får håpe at ikke naboene blir alt for sinte og våkne av å høre sånne smedeviser som dette her. Men hvordan er det på Lambaseter? Har du noen sinte naboer på dørene der, Joa? Ja, det har ikke vært noen nynazister her. Jeg skal vel ikke akkurat si at det er naboen. Det er noen som har stjålet bilen min her i kveld, men jeg vet ikke om det er naboen, men det er i hvert fall noen på Lambaseter som har gjort det. Så skal man kanskje være litt forsiktig med å rope på mer politi på en kveld som denne, men vi var jo på Café Blitz da, som man har sett tidligere i denne sendingen. Der har det jo vært politi i kveld. Og der snakket vi med Stein og Ernst, de som har fulgt med, de vil huske det. Og vi spurte dem da om valget til høsten, kommunevalget. Og spurte om det var noe vits i å stemme slik at det ble et annet flertall i Oslo bystyret enn Høyre og Kristelig Folkeparti. Det er jo sånn der, ikke sant, vi har jo samme prinsipp som Rikstoto, altså at det gjelder å slå til med en eller annen sånn stemmeseddel. Du kommer ikke ut av det problemet med det, liksom. Det er jo sånn der, du kan ikke... Rikstoto og valg, har dere i Oslo Høyre problemer med å få ungdom med, få dem til å, hva skal jeg si, tenne på det tilbudet dere har? Ikke så langt. Vi vet jo at vi har hatt veldig god oppslutning blant førstegangsvelgerne. Og det viktigste er jo å få unge mennesker til å være med og stemme. For dette skjøre demokratiet vårt, det krever jo simpelthen deltakelse. Og hvis unge mennesker ikke deltar i valg, så kan de komme til å velge gjennom passivitet en annen styreform. Thorvald Stoltenberg, du er Arbeiderpartiets ordførerkandidat i Oslo til høsten. Tenker du spesielt på førstegangsvelgere, og for den saks skyld på de som ikke er gamle nok til å avgi stemme? Nei, det tror jeg ikke er riktig. Det jeg tenker på når det gjelder sånn med kontakt, hvis det er inne på, så må jeg nok si det jeg legger vekt på er så langt som overhovedet mulig å snakke så folk skjønner. Har du vært og det gjelder alle grupper. Har du vært på noen kommunal fritidsklubb før? Ja, det har jeg. Men faktisk ikke denne egenskapen her. Jeg har vært der i andre egenskaper og egen interesse, men som ordførerkandidat har jeg ikke vært enig. Vi har med oss to av gutta fra Lambertseter. Det er Olav og Eigil.
Vi prøvde å få litt ut av dere om dere hadde noe å spørre disse folka om og stille krav, men dere var ganske fornøyd med å bo på Lambertseter der, Egil. Ja. Hva det som så ordentlig med å bo her? Nei, vi har nesten alt jeg trenger. Idrettsanlegg og fin klubb og alt. Hva synes du om det, Sveland? Jeg tror Egil snakker sant. Det en bydel som folk flyttet inn i allerede tilbake i 1952. Og det Egil opplever på Lambertseter er ikke nødvendigvis riktig for alle bydeler. Og det hyggelig at et slikt bilde blir tegnet, og det bare ikke helt dekkende. Det også bydeler som ikke har slike kvaliteter som Lambertseter har. Er dere oppmerksom på det, Olav, at dere på en måte privilegiert, at dere har en sånn klubb? Ville du føle at en vegg ramlet ut i livet ditt hvis for eksempel klubben skulle stenge? Ja. Hvor ofte bruker du klubben? Nesten hver dag, uten dagen lørdag og torsdag. Tenker dere på at dere avhengig av disse folka på en måte for at denne klubben skal kunne være åpen? Ja, kanskje. Er det slik, Stoltenberg, at ungdomssektoren blir nedprioritert i kommunalpolitikken? La meg først si det med avhengighet. Jeg tror faktisk politikerne tenker mer på avhengighet av stemmene og opinionen enn kanskje ofte opinionen tenker på politikernes muligheter for å øve innflytelse. Ungdommen nedprioritert, det som er jo nøkkelproblemet i den sammenheng er naturligvis at ved å love lavere skatter så blir det mindre til fellesutgifter, og er det mindre i fellesskatter så blir det mindre på alle områder, og det, når folk spør hva er forskjellen på Høyre og Arbeiderpartiet, så er jo det som er en nøkkelforskjell. Skjønner dere hva han sier nå? Ja, det meste. Jeg har vært bekymret om du ikke har gjort det. Dette var et spark til deg. Nei, jeg opplever det ikke som det. Det som er nødvendig å minne om er at fritidsklubben i Oslo har heldigvis og gledeligvis har nå øket oppslutning i den senere tid. Det er et samlet budsjett på 33 millioner, og med nesten 7000 medlemmer, så betyr det at hvert klubbmedlem, altså bare for å ta det, Olav, hvert eneste år så mottar du fordi du bruker klubben, og det er vi alle sammen veldig glad for, men du bruker altså nesten 5000 kroner gjennom et klubbmedlemskap. Og det er vel anvendte penger, og det satses på denne sektoren. Budsjettet er fra 82 til 83, øket ganske betydelig, nettopp fordi at man nå er i vekst, og fordi man ser at ungdom slutter opp om fritidsklubbene. Her er det ingen partipolitisk uenighet, er det det? Nei, og jeg har lyst til å følge opp på det Sveland sier her. For det som jo er noe av poenget ved denne politikken er jo forebyggende. Det er jo ikke, sosialpolitikk er jo ikke å gå og tørke opp vannet mens andre holder kranen oppe. Og det, i det forebyggende arbeidet her, så kan man også trekke inn omkostningene ved institusjonen, hvor en institusjonsplass kommer på 2000 kroner per døgn, som da kommer i forhold til det Sveland sier. Vi har en som vil stille et spørsmål her fra salen. Vær så god. Vi har fortsatt dårlig råd, da. Selv om vi får kanskje 5000 kroner hver, som du sier, da. Da har vi himmel dårlig råd. Kan du love mer penger? Nei. Ungdomsformål generelt, ja. Men ikke mer til fritidsklubbene. Nivået på fritidsklubbene i Oslo ligger nå langt over landet for øvrig. Og vi ser nå at det er en del andre helt vesentlige behov som må dekkes i Oslo. Det gjelder blant annet bolig, og det gjelder arbeid. Så jeg kan ikke love at vi kan gå noe ut over det nivå som vi har nå. Men det skal vi også prøve å holde, fordi at det er vel anvendte penger. Nå, selv om gutta liker seg på Lambertseter, så ser de jo at de har lyst på en tur til byen, og det har du synspunkter på, Egil. Ja, jeg mener jo at prisene på kollektivtransporten er alt for høye. Det koster altså 16 kroner for deg å dra tur i tur, men du kan jo fortelle hva du da ofte gjør. Ja, det blir til, det er jo at det blir nødt for å snike, for å holde økonomien opp. Er det riktig at ungdom nærmest tvangskriminaliseres for å komme seg til byen? Nei,
Nei, det er ikke riktig. Men jeg synes jo Egil ikke behøver å betale det han her gjør. Fordi det han nå beskriver er en enkeltbillett med straffavgift som vi har lagt inn for å forhindre at folk kjøper enkeltbilletter. For de er dyre å betjene. Det Egil skal gjøre er å kjøpe et U-kort eller flereisekort. Så vil han oppdage at hver kollektivreise i Oslo, den koster 2 kroner og noen øre. Det er det som publikum faktisk betaler. Men de 8 kronene, det er altså straffavgift for å forhindre at man løser enkeltbillett. Og snike, det synes jeg ikke du skal gjøre. For det er en veldig dyr straff. Du kan måtte ut med 100 kroner hvis du blir tatt. Der er vi dessverre nødt for å sette strek, selv om jeg vet at Thorvald Stoltenberg helt opplagt ville hatt kommentarer til dette med kollektivtransporten. Ja, jeg har gjerne sagt at vi har nå gått ut og lovet en frysdag på neste 4-årsperiode. Det har Arbeiderpartiet gjort, og dette er da også et av de store stridsspørsmål i kommunevalgkampen i Oslo, som vel i og for seg da tar til om noen timer her med 1. mai. Da skal vi nede i kjelleren herfra hvor vi sitter nå, og vi skal ha musikk. Det er Torstein Biler, Salt og Pepper. Den heter Terrornatt. Og vi sier med det takk for aften herfra Lambertseter. Jeg står i gjengen, jeg er for meg selv, og står alene.
fattig er ikke jeg i kveld. Og så tar jeg en låt som heter Sentrumsli, som snart kommer ut på singel. Vi sier takk til Torstein Biler og Salt og Pepperband på Lambertseter, og god natt til Joar Hoel Larsen og Sivelland og Stoltenberg og alle dere andre. Og da reiser vi videre til Tromsø og gruppa Demos. Vi heter Demos, og første låten vår heter The System.
Da skal vi, det er ikke alltid greit å få med seg alt her, vi skal i hvert fall bidra fra Tromsø til Bergen. Takk for det, Arne. Vi så at dere hadde med politikere i Oslo, og vi har også med politikere her i Bergen. Det er Jon Rødseth fra Arbeidernes Ungdomsfylking, AUF, og så er det NRK Bø fra Unge Høyre. Forskjellen fra de fleste vi har sett i Oslo til de to, er at de er litt yngre enn de vi så i Oslo. Og tror du, Jon Rødseth, at dere som unge politikere har bedre evne til å komme i kontakt med ungdom enn gamle politikere? Ja, det er vel ganske naturlig at en som er ung selv har litt lettere for å få kontakt med ungdom enn en som er 40, 50, kanskje 60 år. Så jeg tror at vi har bedre kontakt med ungdom enn vi som er ungdomspolitikere, selv om de som er gamle nok også har, eller eldre også har noe å bidra med, det er ikke tvil om. Men hva med deg, Einar Kobbe? Har du vært i byen og prøvd å overtale ungdom til å stemme Høyre ved valget nå i høst? Det må man nok regne med at jeg har, og det kommer også til å fortsette med en stund. Men min hovedoppgave foreløpig ligger å inspirere de valgkampmedarbeidene som jeg har, og få disse til å gjøre jobben i marken, og ettersom jeg selv naturlig nok blir opphengt mye andre møter også, men kontakten er der hele tiden. Vi har nesten 5000 førstegangsvelgere i Bergen denne høsten her, og en del av de er punkere. Har du vært i kontakt med de? Ja, det har jeg. Jeg har vært i kontakt med punkere både i den senere tiden og også den gang da det ble første husokkupasjonen i Bergen. Da var jeg nede i Baneveien den 10. desember 1981 var det, og hadde en livlig diskusjon der vi var temmelig uenige, men vi skiltes nå som venner, og vi kommer vel til å klare å organisere noe også for denne gruppen. Men det skjemaet hvorledes vi skal gå frem har vi lagt opp lang tid tilbake. Jon Rødseth, kan du som ungdomspolitiker forstå at politikere er upopulære blant visse ungdomsgrupper? Ja, kanskje til en viss grad. Og jeg tror at en del av grunnen til at politikere er så upopulære i enkelte ungdomskretser er at politikerne ikke har klart å liksom løse alle de problemene som ungdom står overfor på en tilfredsstillende måte. Tenker på arbeidsløshet, narkotikaproblemer, manglende fritidstilbud og så videre. Ok, men da har du i hvert fall en solid oppgave, eller begge har en solid oppgave frem til høsten med å overbevise ungdommer at dere i hvert fall prøver å gjøre noe med det. Har du forresten hørt om Ken Dong? Ja, faktisk. Ja, det er du, ja, du er ikke alene om det, men det er ikke så mange som har hørt om Ken Dong. Det er nemlig den neste gruppen som skal spille for oss, så vær så god, Ken Dong. Be done.
så takker vi jo fra Bergen i denne omgangen. Vi kommer igjen og setter enda en gang over til Studio 4 i Oslo. Takk skal du ha, Torbjørn. Vi hørte hva du sa, og vi venter deg tilbake om en stund. Det har jo vært sagt mye dritt om politikere i denne sendingen, og er det kanskje sånn det er da? At de er sånn, mener jeg. Sissel Rønbeck, er det et slags eget folkefær? Nei, vi er vel omtrent sånn som folk ellers er. Og jeg synes det er liksom litt viktig å være klar over da, at det er litt forskjell liksom, på Carl I. Hagen og Hanna Kvanmo, for å si det på den måten, at vi ser det øya. Ja. Men ellers så ser jeg helt klart også at det er ikke bare ungdom, men veldig masse voksne også, som snakker veldig mye stygt om politikere. Og det får nå vi ta til oss. Jeg tror det kommer av, som en annen her sa, en ungdom, at vi ikke klarer å ta skikkelig av grunnleggende spørsmål som arbeid og boliger. Men ellers er det jo blitt sånn her i landet, da la meg si det også, at vi er veldig flinke til å snakke dritt om hverandre alle sammen. Politikere er dritt, og ungdom er håpløs, og eldre er teite, og kommunearbeidere er late, og arbeidsledige gidder ikke å ta seg jobb. Så det er noe ute og går her med at vi synes alle andre er så ille. Har det slått meg? Kanskje er det et krisefenomen. Vi kan høre om det har slått andre. Kanskje ikke, jeg kan ikke spørre hva du synes om deg selv, men politikere, er det noe du forakter? Ikke forakter, men det som er spesielt med politikere, det er det at det er de folka som har makt til å bestemme over de ressursene som er i samfunnet i dag. Vi åpnet dette programmet med å si at Norge er et av verdens rikeste land, faktisk. Og det som er helt klart er at verdiene er her, men hvem blir de fordelt på? Og det er jo også derfor at ungdom, eldre, voksne, uansett hva situasjonen vanlige folk står i, så er de forbannet på politikerne, nettopp fordi at deres krav ikke når fram. Nettopp fordi at deres behov ikke blir dekt. Får jeg si en ting, det er litt fristende. Du snakker om politikerne har makt til å gjøre, har nær sagt alt. Det vi vet nå, det er at sånne som Høg og jeg, i de siste årene har mistet ganske mye makt i forhold til sånne som dere to, som leder interesseorganisasjoner, og i forhold til noen andre som sitter her, som representerer byråkratiet. Sånn er det også. Så jeg tror du har større makt enn et medlem av skolestyret i Oslo. Kanskje ikke, ja. Hva skal du gjøre med den makten din, ja? Ja, hva skal jeg gjøre med den? Nei, du vil ikke innrømme at du har makt. Forløpig, jo, jeg har tidligere i dag så har jeg nevnt at vi har makt. Vi har vist at vi har makt når vi går sammen med lærere, når vi er flere og presser på politikerne. Men hvis jeg... Men skal ikke du da i den situasjonen at du bare kan konsentrere deg om dine egne særinteresser, mens en politiker da skal ta for seg alle de særinteressene som forskjellige pressgrupper kommer med? Må vi ta en ting av gangen her? Ja. Er det ikke sånn vi har makt. Men det som er sikkert er at politikerne, de må prioritere mellom disse tingene, helt klart. Men det som vi ser, og som vi har vært inne på i hele programmet i dag, det er det at når det gjelder ungdom, når det gjelder arbeid, når det gjelder bolig, når det gjelder skole, og så videre, og så videre, og så videre, så er ungdom underprioritert. Og sånn er det hele veien. Ungdom blir sett på som en utgiftspost, og ikke som en investering i fremtiden. Annelise Høie, du mener at ungdom blir prioritert i dag? Hvis vi ser på de tørre tallene i hvert fall, så er det skjedd ganske mye i løpet av ganske få år, og jeg har ikke noe imot å gi Sissel Rønbeck en del av æren for det, men jeg vil også gjerne være med på å dele noe av det som skjer i dag, at det er bedring på gang. Men hvis jeg får si tre ord om dette med tillitskrise da, det er vel ikke bare politikerne som er uttatt for forakt av og til. Hvis du ser på barn og foreldre, så er det ganske mye forakt ut og går av og til. Det samme gjelder overfor mellom elever og lærere, og mellom ansatte og eiere, og mellom politikere så det er vel, og folk. Så det er vel litt populært å skjelle ut dem man er nødt til å avfinne seg med av og til. Det er litt mer for ungdom. Det kan vi si for å bare minne om at vi tidligere diskuterte hvem snakker vi om. Hvem er ungdom? Jeg vil bare si det med når det gjelder politikerforakt og kanskje tillitskrisen mellom ungdom og politikere, så tror jeg det har veldig mye å si om hvor mye innflytelse ungdommen har, og hvilke beslutninger som politikeren tar, og hvilke som ungdommen tar. Og jeg har en følelse av at liksom, det at interesseorganisasjonen har makt, det at ungdommen har makt, da, at de kan klare å få gjennomslag for noen av sine ideer, det vil nettopp engasjere ungdommen. Egentlig er det positivt for ungdommens skyld at ungdommen kan få komme fram gjennom sine organisasjoner, og få en liten innflytelse over samfunnet, for det som er feil her, er at politikerne og den kontakten med politikere og ungdommer som bør være, da, den er for dårlig.
Ungdommen sitter ofte og så... Og jeg ikke føler at liksom, de får ikke gjennomslag, altså. Du er nyvalgt leder i Norges gymnasiastsamband, som vi for ikke lenge siden hørte representerte stort sett seg selv, altså at de hadde veldig liten kontakt med de elevene de skulle representere rundt omkring. Du kan vel en del om den prosessen som gjør at du utvikler deg til en politiker som står kanskje ganske fjernt fra de du skulle jobbe for da? Ja, vi har jo en... Når det gjelder NG, så har vi kollektiv medlemskap, og vi har jo 90 000 elever som vi organiserer. Det er klart, når halvparten av de sier at det er uinteressert, men hvis alle halvparten sier det er interessert, så betyr jo det egentlig at 45 000 elever da, er interessert i hva NGS driver om og interessert i det vi jobber med. Så jeg synes egentlig det er så veldig ille. Men det skjer noe med deg på veien fra du blir leder og til du klatrer videre til en posisjon i et eller annet, for eksempel? Ja, det er jo klart at man får jo stadig større ansvar, men det ansvaret er jo også, også bestemt av de personer som sitter på grunnplanen og bestemmer hvilken politikk som skal føres. Og sånn er det jo alltid, og sånn bør det også være. Altså, en skole kan jo alltid få en gjennomslag for sin idé gjennom NGS på sitt landsmøte eller, sånn, eller gjennom sin organisasjon. Altså. Men kanskje ikke vil du ha bedre kontakt med politikere? Ja, forstår vi. Vi er klar for at vi må ha bedre kontakt, at vi må kommunisere med politikere for å komme frem med våres krav, ja, men vi vil ikke ha kontakten på deres premisser, vi vil ha det på våre premisser. Og det som er våre premisser, det er nettopp dette med at vi er aktive på enhver skole, at hele YLI som organisasjon står på i forhold til de kravene vi har. Men alle interessegrupper sier jo at de skal ha kontakt med politikere, men på deres egne premisser blir ikke det forferdelig vanskelig etter hvert da? Nei, vi klarte det ganske bra med statsbudsjettet nå i år. Den vanskeligheten tar vi gjerne. Det er utmerket at for eksempel ungdom gjennom sine organisasjoner og andre har fått mer makt. Men da må man ikke late som politikere har all makt. Det som er poenget her er at kontakten egentlig er for dårlig. Altså. Den kontakten politikerne tar initiativ til for ungdom, den er ofte... Når de tar initiativ, så er det ofte på grunn av at ungdom har stilt et krav som de hele tiden pusher på. Og det at politikerne kommer alltid etter, altså. Ja, riktig. Politikerne egentlig kommer før og sier at vi ser problemet. Her har vi løsningen i stedet for ungdommen som kommer først. Annelise Haug, hva vil være ditt neste initiativ sånn at du kommer ungdom i forkjøpet av det, nær sagt? Jeg vil ikke komme med noen løfter her nå klokka... Ja, det er veldig sent. Tre på morgenen, som jeg da muligens ikke har mulighet til å oppfylle. Nei, ikke alltid, men ofte. Vi er jo avhengig av å gjøre ting som folk er interessert i, og som er godt og riktig for folk, og da må vi ha kontakt. Men jeg er ikke enig i at vi har så veldig dårlig kontakt, for det er vel ingen gruppe i landet som reiser såpass mye og treffer så mange forskjellige mennesker som vi gjør. Så kontakten er egentlig bedre enn det gir rolig for oss. Det er jeg ikke enig i. Jeg synes det er innmari viktig at vi har oversikten over disse tingene nå, for det som faktisk er et faktum, det er det at det er Stortinget, det er regjeringen, det er komiteene der som sitter og utreder og planlegger hvordan de vil ha det. Og det er også regjeringen som er ansvarlig, Stortinget som er ansvarlig for å prioritere pengene etter dette her. Og det som er helt klart er at ungdom, som jeg sier, er underprioritert. Og det er dere er nødt til å ta ansvaret for, og nødt til å gjøre de prioriteringene dere selv liner opp i stortingsmelding på stortingsmelding. Du sier jo gi ungdommen ansvar. Ansvar til hva? Ansvar til å få en dårligere utdanning. Ansvar til å være arbeidsledig. Det siste, ansvar for å betale hele kysten med togene selv. Det er det siste utspillet fra Høyre. Det ansvaret tar Høyre og Rønnebøk med seg tilbake til Stortinget, og så skal vi reise til Tromsø nok en gang. Vi som henger på gategjøret, det er vi som blir tøya i. Det er vi som blir gjort til sine boka, det er vi som er utstøtt. Ja, det her var altså resten av historikken, Tromsungdommen sin historie, og det vi så det var fra februarnatta, eller februarnetten, hvor det var uro her i byen i fjor. Jeg vet ikke hva panelet vil kommentere på det. Ja, det skjedde jo noe mer. Vi har jo okkupert et hus der etterpå det, og ja, det er jo et eksempel på at vi gjorde noe etter det.
Og det ble resultatet. Vi ser det, vi har fått det her brygget. Det kom jo som et resultat. Vi har i Tromsø, vi synes at den diskusjonen som har vært her i kveld, synes det var kjedelig. Vi synes at vi ikke kom mye frem noe særlig. Det var ferdelig, det var helt funkt i hodet å høre på. Hvorfor må vi så? Provokasjon, det er for meg rart at ikke folk springer ut og... Ja. Hvorfor må vi så? Vi må bare få trikkebilletter og togbilletter. Det er faktisk ikke noe politikere gjør. Dere vil altså at politikere skal gå mer aktivt ut i ungdomsmiljøen? Nei, jeg vet ikke. Det er ingen som setter klokka tre om natten og hører på. Det blir jo for meg syk i hodet. Det er jo det som er deres medium. Jeg håper folk kan holde seg våken. Det er bedre med hyrens hjørnes, rett og slett. Da skal vi i hvert fall kanskje ha med oss noe her fra Tromsø som det er Fynn og Klem i, og det er gruppa 666. Stå på, så får dere selv en, eller? Digg.